Stop. Yeah, Sherpa, yeah! Yeah! Yeah, Sherpa, yeah! Yeah! Yeah, Sherpa, yeah! Yeah, Sherpa, yeah! Stop! Thank you.
da blir det frokost, og det blir brødskiv med syltetøy og rømme og kaffe til. Det skal bli godt. Rømmen skulle egentlig bruke et fiskemåltid, men det ser dårlig ut med at det blir noe fiskemåltid. Så den er veldig godt å ha til syltetøy også. Det er fint. Det var nydelig, hun, ja. Jeg tror det er litt misunnelig, Mark. Er det det? Litt misunnelig. Det er bare å legge seg ned og slappe av, Mark. Litt vondt i foten din. Litt grann vondt i foten sin. Og så litt kutt på skalen og isen. Både maggot og akkar på. Men det hjelper ikke. Det er helt elendig bitt. Ikke kjent noe som helst. En som har slettet av et fortom, det er alt. Og det var ikke til stede, det skjedde om natta. Man varierer mye på været. Det går sånn snebyger, og så det er sol inn i melda. Men det er ikke så mye vind. Ganske vindstille. Det er jo bra, det. Ja, da skal det bli ostesmørbrød, og det gleder jeg meg til. Det er det virkelig lenge siden jeg har spist ostesmørbrød på tid. Det er egentlig en sommeraktivitet, men man har primer, så da kan man ta det litt på vinterstolen og feste. Nå tror jeg faktisk at den begynner å bli ferdig. Men jeg sier det. Primusstekt ostesmørbrød var virkelig nydelig. Den var kjempegodt. Godt med ost på. Tre skiver ost. Det gjorde seg. Jeg har fisket her i vannet i halvandet døgn uten å få noe fisk i det hele tatt, så det har vært veldig skralt. Det er et ørret vann, så jeg hadde
ordnet meg med 6 bruk som jeg kunne sette ut for å ha stående, for å få ørret. Ørretten han går jo på stillestående bruk. Og så var jeg på sportsforretning, og der bestilte jeg skulle ha en boks makk og en boks maggot. Og så ble jeg opptatt av å prate med en kar der, så jeg følte nok ikke liksom med. De for i kjelleren og hentet de her boksene. Men det jeg fikk, det var 2 bokser maggot, og det oppdaget jeg. Det ble jo puttet i en pose. Så når jeg kom opp her på fjellet og skulle fiske, så er jeg helvete. Det var 2 bokser maggot og ingen boks makk. Og det tror jeg har laget et problem for meg. Jeg har 6 bruk stående, så jeg prøver litt med maggot, og så har jeg med også med akka. Jeg har prøvd med liksom litt begge deler. Nå har jeg stort sett bare akkar på. Men han er jo helt peil. Makken han lever jo og bukter seg, så jeg tror det er mye bedre for å få ørret. Men det er sånn jeg har sjekket bruket i morges, og faktisk så hadde fortommen var slettet av, så det har vært en stor fisk på. Og det bruket der, det sto rett oppe der hvor jeg for masse år siden fikk min største ørret på 3,15 kilo. Det var også på stillestående bruk. Men det er veldig dårlig med fiske. Skikkelig dårlig. Men jeg måtte bare fære nå denne helga. Så regner med den aller siste fjellturen for isfisk som jeg har nå.